trilhos lá. Filme dommeren nå, da. Vi får filme. Stillingene. Vi starter da med laget som står oppført som bortelag. Ross Oppsal, nummer 1, Rikke Jansson. Nummer 3, Amalie Nordvik. Nummer 4, Martine Wolf. Nummer 7, Katrine Kårensen. 8, Synne Myhre. 10, Maren Oline Valentini. 12, Eline Kristiansen. 13, Camilla Flem Olsen. Nummer 14, Rikke Bøtker. Nummer 20, Marte Lillegrein Lindvik. 23, Kristin Halvorsen. 27, Malin Johansson. Nummer 30, Frida Nomo Rønning. Og nummer 31, Helene Bakken Rathea. På laglønnen ligger hos Oppsal, Albert Holsen, Martin Henriksen, Morten Larsen og Anne-Sofie Rolf. Da skal vi gå til Gneis, som stiller med nummer 2, Amalie Mathisen. Nummer 4, Synne Bjørke. Nummer 5, Benedikte Wolf. 6, Anette Thordal. 7, Silje Eriksen. 10, Stina Vollan. 11, Stine Haugstvedt. 13, Ingrid Vesterid. 15, Emilie Vollan Andreassen. 16, Camilla Skjermheim. 18, Martine Kjellerød. 25, Yvonne Mikkelsen. 33, Celine Marie Solstad. Og nummer 77, Rikke Selin Sunde Midtøen. Ledere hos Oppsal, det er meg, leder hos deg selvfølgelig, herre Morten Haugstvedt, Terje Haugstvedt og Merete Kvansson. Da gjenstår det bare å presentere dommerne som skal oppgjøre. Og det er Jørgen Gjørstad og Paul Alexander Valmøre. Da skal vi lage det lykke til. Thank you.
Thank you.
Yeah!
Oh!
kjøpt så jævlig sånn at jeg bare har lyst til å tilbake til søttet. Jeg har det også. No!
Oh, I'm going to start with the first one, guys.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
vi skal sette seg klare Høfke, så vi skal ta damene først. Den har ventet litt, så det jo greit at jentene får rage. Det jo ikke mer rett og rimelig å gå på tid. Det også sånn at Flint tok tredjeplassen i Jenter 16. Vi har fått sine premier og returnert til andre siden av fjord. Så da tenkte jeg da tar vi opp laget som fikk sølv i Jenter 16. Og det er Oppsal. Da skal jeg straks forbindere hvem der som har vært med å spille på Oppsal-laget. Vi skal passe på å fortelle at den som står for utdelingen, det er Anne Berit Rund Haube. Hun er da representant for regionsstyret. Så da skal vi ta medaljene først, og så skal vi også fortelle dere hvem som får det som beste spiller i finalen. Pleier oss i stedet Oppsal og VNX. Laget som har vært med å spille for Oppsal i dag, det Rikki Jansson, Emilie Kristiansen, Frida Nåmo-Rønning, Helene Akkede-Ten, Kristian Kalmarsen, Svinne Myhre, Camilla Fren Olsen, Marte Hemmingse, Marte Limi, Katrine Foren, Marlin Johansson, Maren Oline Valentini, Rikki Bøtker, Martine Wolf og Amalie Brumi. Lagledere hos Oppsal, det har vært Håbjørn Håndorsen, Marte Hemmingsen, Marte Larsen og Anne-Sofie Wolf. Da kan vi også passe på å fortelle dere hvem som ble beste spiller for Oppsal i finalen. Der har det også vært en jury i gang med fire medlemmer. Og beste spiller for Oppsal, det ble spiller nummer 30. Takk til dere, og så skal vi rydde plass til dem som slo dere i finalen, og det Gneist. Da ble det
Får du et rop av da? Ja, smil litt da. Oi! Hva heter du? Hei! Rop, rop, rop! Så gå for den her måten. Rop da! Hurra! Pappaen til beste spiller. Han heter Dag Grønning. Sportsleder av Brabant.